Det jo ingenting som så vondt og flaut for et barn som når foreldrene dine skal gjøre et stunt. Ja, og kanskje enda flauere når de gjør et stunt på noe du selv ganske god på. Som Lea Isadora meget god på sminke, og Märtha og Durek de har prøvd seg på en makeover selv. Ok, so we're going get her. See if she's there. Fantastisk. Bra? Skal dere på kafé? Jeg ikke helt sikker. No, it was just for Halloween. Just for Halloween thing. We should take her with us to our home planet. Oh yeah. It's Halloween. It's the cool thing about it, you know? Like, hello, Norway. This is the face of us. Hello. Wait, Clint. Don't worry. I won't say a word. I'll be like a mime. You see, the thing in life is you have to have fun. If you can't have fun, then what's the point of being here? Det jo en foreldres oppgave å gjøre barnet sitt pinneberørt, og det synes jeg de løser på en ypperlig måte her. Hva tenker du om ansiktsuttrykket til Lea Isadora? Uff, jeg kjenner skammen hennes gjennom TV-skjermen, og jeg får litt sånn vondt i magen. Ja. Ja. Det tenker jeg alle gjør, og det tenker jeg greit.